Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med vampyrserien her. Som dere ser så har jeg fått inn litt sånn Halloween, jeg vet ikke helt hva det heter, men i hvert fall noen som er litt sånn kostyme, men som ikke er like vond som den maska i forrige episode. Så den er plagmerket, men det er litt sånn for estetikken sin. Det så har vi da den på. Vi er jo blitt en vampyr nå. Hva er det gule her? Merkelig tørst av å bli vampyr. Så tørst. Men vann gjør ikke susen, den varer i 24 timer. Så det vi egentlig kan gjøre, for det klokka er 2 på natta her, skal vi gå og se om vi finner det. Yes, her vet du. First prey. Vampyr, drikk plasma. Tving til dyp drikking. Altså, hadde jeg vært en sim, og du hadde kommet bort til en annen sim til meg, og bare, hei, kan du flotte å drikke litt plasma av deg? Nei, du får ikke lov til det. Men altså, det hadde jo vært noe at... Oi! jeg visste ikke at han var her, ja. Så jeg er smittet. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du er sammen med oss. Jeg ser det greit. Men jo, hadde det bare da kommet noen og bare... Og det er jo derfor jeg bruker sånn her, ikke sant? Det er for å beskytte halsen min. Du kan ikke drikke av en vanlig vampyr. Hun forsvant, men hun er jo der. Men det hadde jo da blitt noe helt annet, ikke sant? Så, yes, yes, yes. Kan du komme deg ut og drikke av den simmen der? You need food! Fanker nå, så de er irriterende. Du ikke gidder å gjøre det jeg ber dem om. Hva er det der? Denne solide busken, hva gjør Tyri Hjelm? Hvor er hun? Where are you? I'm gonna drink from you. Hvor er det? Sånn seriøst? Ja, da forsvant hun. Da spånet hun sikkert ut av verden her. Men da blir det ikke noe mat i dag da. Er det en gutta? Drikk plasma. Tving til dyp drikking. Skal jeg prøve å følge med på henne her? Ikke stikk av da. Stå og ta en liten dans da, noen som står og venter. Ja, ok. Og så må jeg huske å ta bilder til Thames. Bare prøve å komme meg rundt her. Å gud, jeg blir kvalm av den der... Her. Jeg blir skikkelig kvalm. Ja, men da dropper vi å gjøre det mer i cinematic mode, for da blir jeg egentlig skikkelig kvalm. Hvordan får jeg sånne kraftpoeng her da? Registrer personlighet, for jeg først og fremst, hvordan får jeg sånne? I don't know. Men vi har 4 stykker, så registrer personlighet. Unngå alle det kjedelige, det er kjedelige. Flaggemusform, da kan jeg fly hvor som helst som flaggemus. Framkall hallucinasjon. Få en sim til å snakke om med seg selv. Det ser kjedelig ut. Evig velkommen, den tror jeg kan være litt grei å ha. Student av det okkulte, bruker mindre vampyrenergi. Det kanskje kan være litt greit også. Sånn. Men hvordan... Er det bare det at jeg må liksom gjøre sånne vampyrting? Ja. Skal vi vente til hun her våkner opp, sånn at vi da kan spørre om å spille sjakk. Det vil ikke være så dramatisk da.
Det som en veldig ubehagelig måte å ligge på. Lock! Yeah! Spør om å henge sammen. Sangvinsk tilfredsstillelse av å drikke plasma. Den plasmaen satt som et skudd. Jeg tenker at hun her kanskje kan bli blodbanken min. Det kan vi da gå på. Hvordan får jeg hun til å... Hvis jeg da går hjem. Sånn. Og så går jeg da ned i det her fangekjambret mitt. Prat her. Følger hun etter, eller? Det gjør hun. Jeg burde ikke stikke noe. Please. Alle unntatt Catherine. Og så gjør jeg det samme her. Lås døren for alle unntatt Katrine. Jeg litt usikker på egentlig om hun heter Katrine eller Catherine. Jeg vet at jeg har sagt begge deler. Der er det bare sånn trapp ned. Og den er nå låst for alle. Altså hun ville sikkert gå fordi hun så hva som... Her nede her, og jeg ser at jeg glemte å ta det der, det der. Men det vi kan egentlig gjøre her, fordi det som er at jeg vil jo prøve å ha simmene her, så det vi da kan gjøre er at vi da legger på et rom her. Så har vi da et toalett og sånn der. Så kan vi da selge de toalettene bortover her. Jeg hadde ikke trengt å selge alle. Jeg kunne beholdt én. Og så tar vi da en sånn dør, sånn som det her. Det får jeg kanskje ikke gjort. Skal vi se. Vi tar den sånn. Nei. Den er låst. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg får låst opp den, for jeg husker ikke den koden i hodet akkurat nå. Men vi kan jo bare egentlig gjøre sånn. Så det er ikke noe vits at den er sånn der. Og så tar vi da dørene her. Vi skal ikke ha noe privatliv her, altså. Bare sier det. Kan vi da ta inn den? Så har vi noen sånne store vinduer her. Sånn. Bare ta en, nei ikke da, men ta en sånn bortover her. Ta en sånn der. Og så setter vi da inn den bortover her. Der ser det greit ut. Så må vi da få inn et badekar eller dusj der. Da går vi på BBS. Trenger ikke noe sånn der superdyrt. Vi kan egentlig bare ta den. Og så på andre siden der så tar vi da inn en vask. Sånn. Og så kan vi da ha et sånn lite kjøkken. Så kan man egentlig klare seg selv med det her. Inn på apparater. Og inn det der. Tar vi inn den. Og så må vi ha inn noen benker og sånn, så kan vi ta inn dem der, for det er on care om det begynner å brenne nede her. Ikke inn på komfort, men inn på overflater, og så kan vi bare ta inn en sånn, den kan vi da gjøre slik. Kan vi da sette inn en sånn liten bord her, så kan vi sitte og slåss om det bordet. Vi skal jo ha flere fanger her etter hvert.
komfort og spisestol, og så setter vi inn da sånn her. Perfekt. Da kan du gå. Hva skjer her nå? Gå hit. Da kommer ikke hun seg ut. Skal vi prøve å playe et nytt offer her? Er det noen flere ute her i det, altså? Nei, det er det ikke. Så det vi da kan gjøre er at vi kan da gå ut i hagen her. Gå hit. Kommer hun seg ut, eller... Jeg tror ikke hun gjør det, altså. Skal vi se, du kan da ta og vampyr. Nei. Være ekkel? Nei. Kan jeg ikke gjøre noe sånne vampyrgreier? Må kanskje gjøre det med andre vampyrer, da. Men det vi da kan gjøre imens er jo å fortsette å lese den boka der. Kan du slutte å være så obsesst med den PC-en? Oppdraget ny handling. Catherine har lært masse om vampyrer. Nå kan hun dele vampyrkunnskap med andre simmer. Det er greit. Nå tror jeg faktisk at jeg kanskje da kan litt mer enn Caleb. Faktisk. Fordi han kunne ikke fortelle meg så veldig mye, egentlig. Så... Ja. Det er egentlig bare å sitte her og vente. Catherine leser at det er mulig for vampyrer å bli... Ja, men det her vet du jo. Der har vi vært våken i et døgn i strekk. Kan du lese den på nytt? For jeg fikk ikke opp noen varsel om at den er ferdiglest. Oppdaget nye planter. Catherine har fått vite at det finnes spesielle ingredienser som kan brukes i bestemte vampyroppskrifter. Nå kan du kjøpe plasmafrøkt, tyrehjelm og myggfrø fra Sixham. Men jeg vet fortsatt ikke helt hva jeg kan bruke de tingene til da. For jeg fant jo en sånn buske oppe ved Vlad der. Dette avsnittet forteller om at vampyrer føler skyld for å måtte drikke av simmer, og at de gjør alt for å unngå det. Nei. Nei, nei, nei. Fly deg. Nerdenasserbyen er ok. Catherine leste av talentfulle vampyrer kan gjøre andre simmer til vampyrer. En dødelig sim kan til og med spørre en vampyr om å bli gjort om til dem, hvis de kjenner vampyren godt nok. Det var jo det vi gjorde med Caleb når vi flyttet hit. Vi ble første demma før vi da spurte om å få lov til å bli en vampyr. Oppdaget oppskrifter med plasmafrukt. Catherine har fått vite at plasmafrukt har interessante bruksområder i oppskrifter. Nå kan man tilberede plasmafruktsalat og plasmagendrikk. Dette avsnittet handler om at hvis man sprer nok hvitløk rundt i huset, kan man forhindre at simmen som bor der blir bitt av vampyrer. Greit. Men altså det som er at hvis jeg begynner med hvitløk og sånn her, så blir hun ukomfortabel. Løs opp en vampyrbok. Catherine har lært alt hun kan av denne boken. Hvis hun vil fortsette med å gjøre research, kan hun bestille del 3. Da... Selger vi den, og så går vi og kjøper del 3. Caleb, jeg har hørt at de selger noen, men det, jeg kan ikke gå ut, for da dør jeg. Så takk, men ellers takk. Kjøp vampyrbøker del 3. Det begynner å bli dyrere og dyrere bøkene her. Hvordan går det med hun nede her? What you're doing? Hun har gått så fin i seg noe mat. Hun begynner egentlig å bli litt tørst, så vi kan gå ned hit og... Ok, vi må ikke drikke av henne, fordi vi nettopp har gjort det. Så vi trenger egentlig flere simmer nede i chamberen mitt. Kan vi da lese del 3 her? Målet mitt med den serien her er jo å prøve å gjøre mest mulig folk til vampyrer. Og prøve da å bli den største vampyren i byen. Oi, hva skjedde her nå? Catherine er nå en vampyrlærling. Hun har begynt på veien mot den uheldige statusen som stor
Mester Vampyr. Fortsett å bruke krefter, lese om vampyrer og snakke med andre vampyrer for å få mer vampyrerfaring. Catherine leser at det mulig for vampyrer å bli kurert. Hun kan... Det vet jeg! Det var tredje gang vi har fått beskjed om det. Oppdaget antisolskinsdrikken. Catherine har fått vite at det finnes en drikk som gjør at vampyrer kan reversere virkningene av solskin. Nå kan hun lage antisolskinsdrikken i en bar. Catherine har lest at vampyrer kan være ute om dagen så lenge de har tak over hodet som stopper det verste solskinnet. Men jeg tenkte at jeg skal gå inn her og se om jeg finner en bar. Sånn at vi kan... For det kommer ikke noen bar... Jo da, det kom en bar med den. Den var stor. Hvor skal jeg sette denne? Kan du ha den ute da, men det ser litt sånn halvdomt ut. Tar vi den der, og så flytter vi den her. Hvor skal vi ha den da? Det et godt spørsmål. Ja, vi må ikke ha den. Sånn der, den skilte seg egentlig litt ut, så jeg glemte egentlig litt å endre farge på den. Beklager for at jeg må hoppe tilbake. Vi tar den, den passer litt bedre. Det bare stapt seg så ut med det hvite i bakgrunnen. Men, lag drink, antisoldrink. Da trenger vi hvitløk og plasmafrukt. Ok, hvordan skal jeg få tak i det? Det er sikkert noen sånne busker rundt omkring i byen, som vi kan da ta og lete etter det. Hvordan går det nede her? Får jeg drikke av deg nå? Fordi jeg trenger mat her, skjønner du? Nei, jeg får ikke gått ut, fordi da dør simmen min. Og det vil vi jo ikke. Catherine har lest at noen vampyrer har blitt observert mens de gjør seg til flaggemus. Oppdaget vampyrforsvarsdrikken. Catherine har fått vite at det finnes en drikk som gjør at Simme kan stå imot vampyrkrefter. Nå kan hun lage vampyrforsvarsdrikken i en bar. Den er grei. Jeg venter egentlig bare litt på at det skal bli mørkt, sånn at jeg da kan invitere Caleb over. Og så kan hun begynne å trene litt på sånn vampyrkrefter og sånn. Men... Jeg må vente til klokka blir 6, det er 2 timer til, fordi hvis jeg går ut nå, så begynner simmen min å brenne. Lås du opp en vampyrbok. Catherine har lært alt hun kan av denne boken. Hvis hun vil fortsette å gjøre research, kan hun bestille den ypperste vampyrboken med datamaskinen under vampyrhemmeligheter. Det er greit, så tar vi og selger den, og så kjøper vi da den siste boka. Kan vi da gå inn der, og der, og der? Og 1000 simoleoner, shit. Da er den der. Nå er faktisk klokka 6 her. Så da kan vi invitere Caleb over. Invitert til å henge sammen her. Er det en... Ja, det er hun jeg har nede da. Stemmer. Opp. Kan vi... Invitere inn. Kojima. Og så kan vi da be om vampyrtrening. Da skal jeg bli første vampyr og beseire 3 vampyrer i kamp. Kan dere gjøre noe, eller? Juggler! Oh, Zathus Uskarapa! Tenir! Bombay! Hva mener Catherine? Få se deg gjøre det der. Nei, vel? Trenger næring av lat tørstnivå. På tide å finne neste måltid. Det kan vi gjøre nå. Da går vi ut
i parken og se om vi finner noen simmer. Kan vi gå og spille med Caleb innan, så vi venter. Å, det står noe nede der. Sweet. Tone Jonsen. Vampyr. Drikk plasma. Tving til dyp drikking. Mortimer løp egentlig akkurat forbi her. Han stakk av. Men du, Arne Jonsen, kan vi vende introduksjon og legge til i gruppe? Nei, da venter vi til Tone Jonsen våkner opp. Å, oh, du. Ropa. Jeg burde egentlig stikke nå, takk for at du sa meg. Vi ses selv. I don't think so. Ropa. Vent inn i introduksjon. Du har en god fremdrift. Hver natt får du erfaring som vampyr, går opp i gradene og låser opp flere krefter. Hvis du gjør research på vampyrhistorie, eller trener sammen en mektig vampyr, får du også erfaring. Noen går opp i gradene ved å slåss med andre vampyrer, eller å drikke av dødelige, men det er ikke helt stilen min. Ok, så hvis jeg går opp i graven, låser jeg opp nye krefter. Ja, ah, dag. Kom, se på! Han skal så bli en av vampyrene mine. Spør om jeg henger sammen. Ok, jeg kan bli her. Nei! No! Kan du... handlinger... Legg til i gruppe. Og så går vi da inn hos meg. Ja, hvor bor jeg? Der. Og så låser vi opp den døra her, fordi han skal så bli en av vampyrene mine. Slipp inn. Nei. Lås opp. Og så går vi da ned hit. Gå hit sammen. Da tar vi og låser den døra oppe der. Lås døren for alle unntatt Catherine. Lås døren for alle unntatt Catherine. Skal vi da ned et tak. Der går hun og legger seg. Jeg hadde glemt at jeg hang med han. Shit, ja. Og så lås opp, og så går vi da hit. Gå hit sammen. Sånn, og så lås døren for alle rundt et kattefri. Sånn, kos deg. Talk to you later. Ta en dusj. Klokka er ikke så veldig mye, så da kan vi gå og ta neste play her. Du... Magnus Nilsen. Morsom introduksjon. Hva er det de har på seg? Weirdos. Er du en vampyr? Siden du står tilby vampyrtrening. Fersk vampyr, da. Ok, da trenger vi ikke å gjøre det. Fordi jeg har ikke så mye vampyrtrening selv enda. Men du... Ok, han har drikket av henne. Morsom introduksjon. Der kommer Lilith. Er du en vampyr også, eller? Ok, han har stormestervampyr også, så... Men... Kan ikke drikke av en annen vampyr? Kan vi hilse på... Jeg har ikke tenkt å drikke av noen, jeg vil bare bli kjent med noen her. Høst inn den da. Kan vi ro på?
Nei. Høsten. Ble han bare det helt borte, eller? Tror vi ikke kommer ut igjen, fordi det står om oppi ruta her. Can't blame you, dude. Det en vampyr. Det Vlad. Morten Johansen. Denne introduksjon. The Samba. Jeg burde egentlig... Nei, du kommer jo ikke ut. Slutt å tull. Kan vi... Vampyr? Nei. Så bra med å henge sammen. Spør mye opp. Fitt som politiker. Ikke stikk av! Hvorfor stikker alle fra meg? Ja, men hvordan går det nede her? Fordi han kommer seg vel ikke ut. Det gjør du ikke. Kan vi da gå og snakke litt med deg, da? Kan jeg gjøre tusen ting? Travel time, bro. Spør om dagen. Husk livet som dødelig. Bli kjent med det. Sladre. Bli kjent med det. Vi skal ikke gå og se på stjerner, fordi da kommer seg ikke ut. Gjør dagen lysere. Han er et geni. Din er grei. Hvorfor driver du å hoppe opp og ned fra senga? Ektefølt komplimenten. Jarvan Dekol. Dyp samtale. Fortell engasjerende historie. Fortell dramatisk historie. Dyp samtale. Jeg trenger ikke å sove, så det er liksom ikke noe stress for meg. Sladre. Fant aldri ut hva jobben hans er. Diskuterer interesser. Spør om jobb. Fortell en dramatisk historie. Dra vampyrordspill, det er egentlig veldig spennende på egentlig hva er. Han jobber som politiker på bekymrede innbyggere i Unasjono. Hva slags bøker liker vampyrer å lese? Et klart skikkelig saftig. Nei, herregud. Ja, det er viktig at du går ut fra rommet der, for jeg... Da ser de deg ikke, vet du. Herregud. Sims. Kan vi bli litt mer kjent med han? Dyp samtale. Sladre. Kan jeg gjøre han til vampyrsnakk, eller? Spør om dagen. Udel kunnskap, det var at hun har problemer med å finne seg, men det er ikke noe problem, for det har vi ikke tenkt å gjøre heller. Ditt som politikere, han er en politiker, så jeg er litt spent på hvordan det blir tatt imot. Gjør dagen lysere. Nei, du, altså, jeg vet at du er sperret inne, og at du gjerne har lyst til å dra til kona di, men det er jo litt fint nede her også, da. Nei. Altså, du har tross alt mat, Victor, så gidder han på å spise maten sin. Skjønner meg ikke på det her. Men kan jeg gjøre han til en vampyr? Nei.
Hvordan får jeg gjort andre til vampyrer? Ja, men uansett da, så kan vi ta og drikke litt plasmavann. Tving til dyp drikking. Kan du droppe oss litt på PC-en? Kan du komme deg ned? Nei, jeg gidder ikke noen sånn gratis øreplugger. Og da fikk jeg ikke gjort dem på grunn av de der folk der ringte. Tving til dyp drikking. Ja, mamma. Da har hun fått til seg litt mat, og da tror jeg kanskje at jeg avslutter her nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!